Ja, Janni, 3-1. Det er et ganske bra resultat og utgangspunktet. Ja, det er veldig, veldig bra. Så vi er stor fornøyd med det. Det gir oss et godt utgangspunkt når vi skal dra og spille bortekamp neste uke. Ja, du kom jo på skåringslista også. Det var jo et riktig så bra mål. Ja, det var utrolig deilig personlig å få det målet. Så jeg bestemte meg relativt tidlig at jeg skulle inn og så skjære og avslutte. Så det var bra. Så var det en periode her hvor det bare rant på. Vi fikk to veldig kjappe, og så får de et bortemål de ikke skal ha. Hvordan tror du det kommer til å virke inn på den neste kampen? Vi skulle jo helst vært foruten det målet, men samtidig så kanskje det er det som gjør at vi er enda mer skjerpet når vi drar bort der. Så vi får snu det om til noe positivt.